lager stillevenn eller setter ting i grupper, så tenker jeg på tre ting. Og det første, det er høyden på de forskjellige tingene. Sånn som for eksempel dette stillevennet her. Så har jeg noen helt lave ting, og så noen høyere ting. Og så plasserer jeg de høyeste tingene bakerst. Det som jeg har gjort her er jo at jeg også har satt en litt høy ting fremme, men den er ikke så veldig ruvende, sånn at det gjør det litt mer spennende. Det er for eksempel, tror jeg, finere å ha den der, enn å sette den bak her, for eksempel. Det kan man jo også. Men jeg synes det var litt spennende å ha den foran her. I tillegg gir det harmoni i fargene, for jeg har ganske mørke. Den her er egentlig brun, men den ser jo sort ut. Nå har jeg da sorte tingene rundt, og så har jeg denne fargen i midten. Og det neste man tenker på er nettopp det, fargene. Skal alt sammen harmonere og gå ton i ton? Skal det være samme farge? Eller skal man velge én ting som skiller seg ut i stillevennet? Her er ingenting feil, altså. Her er alt riktig, og du kan gjøre akkurat sånn som du vil. Jeg pleier å gjøre det forskjellig. Av og til så er det forskjellige farger, av og til har jeg bare én farge klart. Sånn som for eksempel hvis jeg tar vekk denne, så går jo dette her veldig ton i ton. Da blir jo det alt sammen sort. Men hvis jeg setter denne inni her, så blir det lite grann mer spennende og litt mer levende å se på. Synes jeg. Det siste man tenker på når man setter sammen et stillevenn, det er at det skal være oddetall. Altså 3, 5, 7. Her har jeg 5 gjenstander, og disse to på veggen her, de er liksom utenom, så de teller ikke med i stillevennantallet. Det gjelder jo da altså for planter. Man plasserer det som er lengst fra deg, det blir det høyeste, og så går det nedover, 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 sånn som du gjør her. Du kan jo selvfølgelig også med planter, sånn som jeg har gjort her, ta en litt høyere frem. Og helt til slutt så vil jeg bare si at det finnes selvfølgelig ingen regel på at du må gjøre de tre tingene der. Det aller viktigste er at du synes at det som du ser på er fint, at det er behagelig for øyet, at det ikke føles rotete og stressende. Og så må du ha det gøy med å innrede og dekorere, for det er kjempegøy.